Nå står vi her på utsida av Landbrukets hus, og det er her inne disse 8 heldige kursdeltakerne holder til. Dette er første gang de møtes, og nå skal vi gå inn og bli litt kjent med dem og se hvordan det går. Sitter her med første deltaker. Hva heter du, og hvem er du? Helene Nobe Hansen heter jeg. Jeg er fra Kvitsøy. Jeg er 21 år. Jeg kommer fra Heim kommune. Jeg er Johannes Sundvold. Jeg er 17 år gammel, kommer fra Lyngen i Troms og Finnmark. Jeg heter Siri Malene Sundhagen. Kommer fra en liten plass utenfor Jessheim, som heter Nordskisa, hjembygda. Jeg heter Eivind Berg. Kommer fra Skedsmo, like utenfor Lillestrøm. Jeg heter Camilla. Jeg kommer fra Aremark. Frida Falkum. Frida Falkum fra? Lyngdal. Fra Lyngdal, langt sør i Norge. Ja. Akkurat nå så bor jeg i Trondheim, og så studerer jeg til å bli lærer på universitetet i Levanger, gjør jeg. Jeg er 22, snart 23 år, og sitter som fylkesleder i Akershus BU. Og studerer nyskaping og bygdeutvikling. Jeg går da tredje år i studiet, og har hatt en rekke lederverv og vanlige verv innenfor ungdomsråd og organisasjoner. Da. Jeg er 22 år, og studerer for å bli lærer. Men hvorfor var det du ville være med på akkurat dette prosjektet da? Vel, jeg tenkte det kunne være ganske lærerikt, og så har jeg lyst til å få til noe i lokalsamfunnet da. Jeg er interessert i å skape mer liv på bygda, og få til noe med at ungdom kan si litt hva de har lyst til å gjøre. Hva er prosjektet ditt? Hva går det ut på? Tidligere så har vi brukt å ha arrangert en sånn bygdedag, ja. Midtsommer på Vennestrandet, den i midten til juni. Okay. Og den har ikke vært arrangert de to siste årene på grunn av korona, så nå skal sluttproduktet med prosjektet her, at vi skal ha den dagen i 2022 midt på sommeren. Har jobbet mest med fortau hittil, eller tenkt litt mest på det da? Ja. Og da tenker jeg at en næringslivsdag for skolen kan være viktig, fordi mange går ut av grunnskolen i Lyngen uten å vite om næringslivet rundt. Altså, vi har et industrisamfunn i Lyngen. Hvis vi skal beholde ungdommen i Lyngen, så må de vite at det går an til å ha jobb og en fremtid der. Jeg ønsker å få lavterskeltilbud innenfor psykisk helse i kommunen min. Da. Fordi jeg mener jo da at kommunen deres ikke gjør det så bra innenfor psykisk helse. Temaet som jeg har valgt er forsøpling. Som bønder så rydder vi ganske mye rundt om langs jordkanter og inne på jord også, at det havner mye søppel som ikke skal være der. Da. Jeg startet litt med å spørre ungdomsskolen litt sånn, hva de ønsker, da, for vi har jo ikke så godt ungdomstilbud her i Aremark. Jeg havnet litt på en type lekeplass, da, for de ønsker litt mer sånn moderne leker. Det jeg egentlig har landet litt på er en bygdedag med næringer, for det er vanvittig mye nærere for altså, aktører. På Kvitsøy. Det høres jo skikkelig, skikkelig bra ut, og det virker som du har en plan her. Så gleder jeg meg veldig mye til å følge med på reisen og se hvor det her ender. Veldig bra. Masse, masse lykke til. Tusen takk for det. Takk. Jo, takk, takk. Veldig, veldig mye lykke til. Takk. Nå er kurshelga i gang. Her lærer deltakerne om finansiering. I løpet av helgen vil de også lære om prosjektledelse og kommunikasjon. Deltakerne vil få veiledning av kursholdere og prosjektgruppen i Bygdeungdommens stemme når de skal ta i bruk det de har lært i egne prosjekter. Før vi går videre skal jeg ta en prat med Maren Grøthe, som er Norges yngste fastmøtende stortingsrepresentant gjennom tidene. Velkommen hit, Maren. Så hyggelig at du kunne komme. Tusen takk for det. Veldig trivelig å få komme en tur. Det er jo sånn at du er foredragsholder her i helga, og i tillegg, altså man kommer jo ikke helt utenom å nevne det, så er du jo tidenes yngste stortingspolitiker. Det er veldig kult, og vi er skikkelig takknemlige for at du kunne sette deg litt tid til å komme hit til oss, altså. Det er veldig stas. Jeg har jo vært engasjert i bygdeungdomslaget selv i mange år, så det ligger liksom hjertet mitt litt nært, så ja, terskelen var lav for å prioritere det. Veldig hyggelig å høre. Hvor kommer dette engasjementet fra? Når var det du begynte å engasjere deg i det som skjer i lokalsamfunnet? Nei, altså, jeg har jo ikke på en måte vokst opp i noen politisk engasjert familie, eller sånn som kanskje mange tror da, når man er så ung og engasjert. Men jeg har jo vokst opp i en bygd hvor på en måte alle sammen kjenner alle, og alle sammen på en måte har lyst til å få til ting da. Og alltid tenkte at jeg har vært veldig, veldig stas. Men så begynte jeg sånn politisk å engasjere meg i ungdomsrådet i kommunen min, hvor vi på en måte fikk muligheten til å engasjere oss for saker som var viktige for ungdommen lokalt da. Og når vi da på en måte virkelig fikk det ting, så fikk jeg blod på tann og syntes det var veldig, veldig spennende. Det er jo en del av våre deltakere som veldig gjerne vil få til ting. Har du noen tips der for hvordan å holde ut, eller hvordan å liksom ikke gi seg når du møter litt motgang? Nei, jeg tror det aller viktigste er å på en måte tørre å stå på for saken sin, og tørre å på en måte løfte hvorfor dette er viktig. Da.
jeg kommer jo på at det første gangen jeg fikk gjennom noe, liksom fikk det der jeg ble gjennomslag, og den følelsen det gir da, at det at vi stoppet, at vi landet et engasjement, hadde noe å bety for ungdommen i bygda mi, både da, men også i tida fremover. Så jeg tror på en måte man må tørre å bare ikke slippe øynene fra målet da, for det kommer så greit til å være verdt det til slutt. Får du fram mange gode nok argumenter til at det blir så vanskelig å si nei, så er nok også sjansen for å få at vi har et større. Fordi jeg har klart det ingenting politikere heller vil inn og stå frem i lokalavis og si at dette fikk vi til sammen med ungdommen i kommunen vår. Sånn at jeg tror bare tørs å liksom, ha trua, tørs å satse, så skal dere i hvert fall se at det kommer til å ha betydning. Kanskje får ikke man igjennom med en gang, men å skal ha forandring, det tar tid. Men vi som har trua på Bygde-Norge, vi som har trua på at det skal gå an over ungen der nå og i årene fremover, må tørs å stå på for det. For hvis ikke vi ungdommen gjør det selv, hvem skal gjøre det i tida fremover da? Hva vil dere si er det vanskeligste med liksom, å starte med et sånt søknadsprosjekt? Er det liksom bare å komme i gang? I mitt tilfelle er det i hvert fall å finne ut hva disse pengene skal brukes til. Da. Ja. Det er liksom å finne ut i hvilken retning en vil faktisk vinkle det. Jeg heter Ola Sjåvik. Jeg kommer fra Etnedalen i Valdres. Jeg skal veilede deltakere for å nå det målet de har sett seg, og det gleder jeg meg veldig til. Men passer liksom å legge sånn målet med prosjektet dette? Det bang! Det kan du ta litt under der, kan ikke det? Sånn, prosjekt, beskriv hvordan du planlegger å gjennomføre prosjektet fra start til slutt. Bare vi får inn penger og sånn, og så bør det bli bra å få med kommunen. Ja. Så lover det bra for bygdeungdommen. Jeg tror at en drømmedeltaker må være en som virkelig brenner for prosjektet sitt og det den skal gjennomføre, og ønsker å gjøre noe for hele lokalsamfunnet og bygda, og en som er interessert i å lære noe. Jeg synes vi er ganske flinke til å støtte hverandre her, ja. I den gruppa vår her. Vi blir veldig engasjert, selv om vi ikke angår hverandre, ja. Egentlig. Nei, vi har ikke lyst til å være med på hendelsen. Det virker veldig grei. Da har vi hilset på alle deltakerne. Dere har blitt litt kjent med dem. Hva tenker vi da? Vi kan jo begynne med han her da. Johannes ønsker å arrangere en næringsdag for elever på videregående i samarbeid med lokale bedrifter, slik at elevene får en oversikt over hva slags arbeidsmuligheter som finnes i Lyngen. Det er jo noe han savnet på skolen da, som konkret han vil ha. Og så har vi jo Frida her da. Hun har kanskje mest indre motivasjon. Frida sitt mål er å få et bedre psykisk helsetilbud for unge i sin kommune. Hun mener at et tiltak der alle elevene på ungdomsskolen får en samtale med helsesøster i løpet av året, er en god start og vil senke terskelen for å be om hjelp. Det er veldig omfattende. Men hvis jeg kan være med å starte en debatt i kommunen, så er det absolutt positivt også. Camilla her, fra nesten samme sted som meg, langt nede i Østfold. Camilla ser at det er et manglende fritidstilbud for unge i sin kommune. For å finne et tiltak som treffer, har hun spurt ungdommen om hva de ønsker seg. Svaret var noe å gjøre i friminuttene, og løsningen kan være et moderne lekeapparat. Dette er dyrt. Camilla vil derfor måtte jobbe mye med å søke tilskudd. Hun ser at det er en manglende fritidstilbud som hun hadde når hun var yngre. Det virker som hun har fått med hele bygda på prosjektet. Ja, ja. Det er jo viktig. En annen som er avhengig av å få med bygda si, det er jo Nils. Nils ønsker å bringe tilbake arrangementet Midtsommer på Vennastranda. Dette er en viktig sosial møteplass mellom ulike aktører i bygda og innbyggerne. Jeg kan se for meg folk er sultefôret etter et par år med korona. Man ser det folk ønsker liv og aktivitet, og da folk er villige til å bidra hvis en først strekker ut en hand og spør. Og så har man en fra Vestlandet her, Helene. Prosjektet til Helene har som mål å motarbeide fraflytting ved å gi unge og unge voksne et aktivitetstilbud i bygda. Starten på dette er å arrangere en bygdedag på Kvitsøy for å skape en ny møteplass. Hun har jo tatt opp at det er et veldig behov da, i lokalsamfunnet for å få en sånn samlende ting som den bygdedagen som hun har foreslått. Da. Og så er det Eivind her da, som er lei av søppel på jordene sine. Eivind mener at det er alt for mye søppel i naturen, og spesielt på jordene i området han bor. Dette ønsker han å ta opp med kommunen, og kanskje er flere søppelkasser et tiltak som kan bidra til å redusere problemet. Det synes jeg er veldig fint at på en måte man ser et behov, og så tenker man hva kan jeg gjøre med det, og så setter det i gang. Og så er det det å klare å få med seg de som egentlig er enige med deg, men som på en måte ikke tør å ta initiativ til det. For man trenger litt de her foregangsmennene og foregangskvinner vi har her, da, som tar det litt ekstra. Virkelig. Ja. Ja, ja. Sist, men ikke minst, kanskje det dyreste prosjektet av dem alle. Jeg visste ikke at et fortøv kostet så mye som det Siri har fått oppleve nå.
Siri ser behov for et fartøy langs en farlig strekning i hjembygda. Dette er et omfattende, utfordrende og dyrt prosjekt. Det er jo en blanding med sånn ekstremt konkret, men også ekstremt dyrt. Men ikke sant, det er jo da å få opp en debatt om trafikksikkerhet. Det at det blir rett og lys på, det er ikke en dum ting det. Jeg tror de her kan absolutt hjelpe meg til å finne ut hvordan jeg kan påvirke lokalsamfunnet mitt. I neste episode skal jeg besøke en av deltakerne. Jeg tar turen til Camilla i Aremark og har også avtalt å ta en prat med ordføreren i kommunen.